Hei alle sammen, og velkommen til en ny videovlogg. Nå er det litt mørkt her, men jeg skal opp til Truls, for vi skal filme da en trulsetorsdag. Men i dag så må jeg ta det litt med ro, fordi hodet mitt verker litt. Jeg har litt vondt hodepine, småkvalm, ettersom det som skjedde. Ellers er også kroppen litt mørebanket. Men ellers så går det ganske greit med meg. Og nå er det veldig mye sol. Så jeg tenkte at nå tar vi buss, fordi som sagt, jeg må ta det med ro, så da skal ikke jeg stå på noen ninebåt. Og da blir det buss, og bussen gikk nå nettopp. Så la oss bare klippe til at jeg står på stasjonen, eller bussholdeplassen som det heter. Da har jeg kommet til bussholdeplassen. Og bussen kommer om litt. Skal vi se hva klokken er nå da? Klokken er 10:37. Og da kommer den 10:42 kommer den. Så det er jo ikke så lenge til bussen kommer. Ellers så har vi Clash Royale, noen kister som venter på meg. Så da får vi ta og åpne opp Clash Royale-kisten da. Kan ikke la kiste være igjen, det går ikke. Gravstein. Mortar. Får veldig mye mortar, synes jeg. Det er greit. Vi tar og spør mer om den. Niks, det har ikke kommet noe bra her. Det var synd. Ja, men bussen kommer snart i hvert fall. Ja, da har vi kommet inn til Nordic da. Dette er jo fine kontoret til Truls. Så her sitter han og jobber med Truls i torsdag. Hei, Truls. Hei. Du fikk jo hente en ny lampe i dag, du da. Ja, ikke ny lampe, men ny pærer. Nei, pærer til lampa, ja. Se her, hvem er det der? Hvem er det? Det var ganske kul bilde. Det ser... Wow. Vi burde lage en kortfilm. Før, etter. Se her da. Før fargekorrigering, etter fargekorrigering. Det er stor forskjell, altså. Vi burde lage en kortfilm, altså. Det der ser ut som en liten... Det ser ut som en film, men det skal på Trulsetorsdag. Ja, mann. Jeg må bare... Skal vi se, jeg skal få lagre det flysettet her. Ja. Ja, det blir gøy. Trulsetorsdag blir veldig mye på lista også. Ja, det begynner å bli veldig avansert i Trulsetorsdagene, men det tar jo en dag da å lage en episode av Trulsetorsdag. Så nå får dere begynne å se mer på Trulsetorsdag, faktisk. Ja, for dere linselusset, ta og sjekk Trulsetorsdag. Jeg linker den så klart her nede. Jeg har gjort meg litt sløv i siste, men sjekk den ut. Vi må få masse views. Ikke at det er så veldig viktig det, men i hvert fall folk må se på den. Det var poenget. Og det blir å rigge opp studioet. Oi, oi, oi. Vi skal fikse at det er grønne rommet her. Eller studioet til Truls, Trulsetorsdag. Du ser jo veggen her. Vi skal ta og legge på en ny sånn svart greie her, slik at det blir litt mer å jobbe på. Da skal man ut og spise lunsj sammen med Danny og Truls. Vi må gjøre sånn. Oi, det var mye sol i det, Danny. Det var veldig mye sol. Oi, oi, oi. Solen er mer viktig enn det han eget ansikt er. Man må prioritere sola bedre enn personen. Det er veldig viktig. Det er deilig hver dag, da. Ja, det var veldig digg. Det ble veldig varmt da, nærmest. Ja, i går også var det litt deilig også, men det var jo liksom midt mellom kaldt og varmt, synes jeg. Ja, da er det diggest, sånn midt mellom. Akkurat det. Se, er det Lloyd vi ser der, eller? Det er nok Lloyd vi ser der. Han er på Pokémon-jakt. Nei, det er ikke Lloyd. Jo, det er Lloyd. Ja. Ja, men Lloyd er han da. Han er på Pokémon-jakt, ja. Du bare går langt bak for å få noe bra. Han får det i hvert fall. Egentlig noe jeg skulle tatt og hatt Pokémon oppe på jeg også, da. Nå skulle bare filmen ha kjørt timelapse og gamle. Ja, bare få masse Magic Orbs. Det er bare Magic Orbs. Da er man klar til å filme Trulsetorsdag, og vi har jo fått besøk av Danny Cholino, som ikke er helt i fokus. Og nei, jeg skal ikke ringe deg. Og uansett, sånn ser jeg den typiske standard-setupet. Dette er en Blackmagic Urza Mini 4K-versjon. Man har monitoren som Truls bruker, med en konverter fra Blackmagic. Og så har vi da så klart to hele softboxer. Så la oss egentlig begynne dette opptaket. Så hva har skjedd på kanalen i siste? Jo,
jeg tenker dirty. Så hva skjer på kanalen? Hva har skjedd på kanalen i det siste? Jo, jeg tenker dirty. Jeg får nye deler til maskinen min og får Kasper og Danny til å hjelpe meg å bære. Jeg spiller litt grann CSGO for en gang skyld, for lenge siden. Jeg spiller CSGO. Det har jeg ikke gjort på en stund. Du har hypet, Ole, fordi du er på! Kasper setter vel på musikken, så skal du svare på spørsmål, for hvis ikke jeg tar feil, så hadde du spør Ole, eller så spurte du spør Ole siste gang. Ja, det var jeg som skulle svare på spørsmålet, ja. Det var sånn det var. Ja, for at i forrige uke så etterlyste jeg mange spørsmål til en såkalt spør Ole-spalte som vi skal ha i dagens Trulsetorsdag. Elsker deg! Nå ble jeg litt overrasket av min egen stemme. Takk. Har du funnet gleden i nordlyset? Har du funnet gleden i nordlyset? Ja. Nordlyset er min passion, min fremtid og håp. Hvordan kom dere på navnet Egil i den der lille zombien? Ja, det var helt ærlig, så var det Erling som bare... Han heter Egil! Og jeg bare... Ok. Hvorfor er du så sexy? Stopp litt her. Den vitsen er begynner å bli litt gammel. Er det... Jeg føler hver gang dette studioet går i sexy-modus, så bare... Stopp, stopp! Jeg skal ikke mer i sexy-modus. Ok? Ah! Hvem du er? Wow, Martin ingen liker. Martin ingen liker. Hvordan tror du det er å være meg nå, Truls? Nei, jeg vet ikke. Du kan potensielt være litt... du kan være forbanna, er du ikke det? Martin, skjerp deg. Vær litt voksenere enn det her, da. Altså, du skjønner jo at dette her er en... Altså, det er en vits. Ok? Det ordner seg, ok? Bare skru på lyset. For en informasjon om når jeg går live, så er det bare å gå til twitch.tv/baretruls og lage deg en bruker og trykke på follow, så får du en mail når jeg går live, eller en notification på telefonen. For det går altså an å se på Twitch-appen. Det var det vi hadde i Trulsetorsdag i dag. Jeg håper du hadde en fin episode. Vi håper ikke at Martin kommer igjen, fordi... På en eller annen måte så klarte han å finne et smutthull, fant Kasper ut her, i systemet vårt, men vi skal prøve å stoppe det så ikke han gjør det igjen. Sjekk ut Voldelig Ole, takk for at han er med i Trusetorsdag og hjelper til med det. Sjekk meg ut på sosiale medier. Da er dagen over, og det ble jo et opptak av Trusetorsdag. Hvis du har lyst til å se fulle versjonen av Trusetorsdag, så er det bare å gå her nede, så finner du link til Truls. Ellers så skal jeg hjem og bare ta og slappe av, ta og redigere litt. Så jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag tommel opp, som jeg sier. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan du bli en del av Linselyset. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!